Jeg er superfarlig. Jeg har en øks i hånda mi. Hold dere vekk. Nei da. Jeg bare tuller med dere. Hjertelig velkommen tilbake til mitt navn Norvin. Og i dag, folkens, så er vi tilbake med Survival Games tirsdag. Og herre Jesus, hvor lenge siden jeg har spilt Survival Games nå. Så jeg er veldig, veldig klar for å se hvordan det her kan bli. Eller hvordan det her gamen går seg til egentlig, for det er så lenge siden jeg har spilt. Så vet du, vi bare tar og hopper rett inn i match, så tar vi bare og kjører på. Og lød da, se her da, vi er tilbake på Survival Games 7, supert. Ok, vi kjører på, en, let's go, break the leaves for den der, og ikke stensverde, vi er så døde nå hvis ikke, nei, vi er så døde nå, ja, hva skjer her da? Ah, ok, han kommer i hvert fall ikke etter meg, det er en veldig, veldig glad nyhet, hva det har på meg? Hva for noen masker her, så jeg bare, Ok, folk får lov til å bruke, oi, folk får lov til å bruke det jeg vil, men is det ikke, hva var det der for noe? Det der var seriøst det søteste masken, det var egentlig ganske creepy, spør du meg. Det var egentlig ganske søt, men det var også ganske creepy. Den var veldig, veldig creepy. Ok, men det er jo egentlig superb, for da kan vi egentlig bare stikke bortover. Se her, de har jo tatt alt sammen. Han her, han har sikkert noen bra gear og greier, det har han. Garantert. Derfor stikker jeg bortover her, da. Skal ikke å fighte bortover der, kiss. Så ikke å fighte bortover der, jeg er kjempe som en mann å stikke bortover her. Kanskje vi møter han her. Nei, det gjør vi ikke. Tulla. Det gjør vi sånn ikke. Her da, får vi noe mer her. Kjekse. I got some explosives. Kaster fra oss vete her også. Vi kraftet brød. Oi. Yo boy. Yo Pascal. Are you making some food to me, my man? No, you're not. Oh, siste. Nemo, cobweb. Satt den ut bare der. Ok. En her er en snik. Er du en snik? Yo boy. Han tok den her, tror jeg faktisk. Da stikker vi ned i vanntempelet. For å se om vi finner noen bra gud der. Goodie ting. Han står og gjemmer seg som en liten luring, altså. Her er det en fyr, da. Ja. Skal vi se. Nå ble det litt combat her, også. Hva? Ok. Åh, mamma, herregud, der kom han, vet du, Skal vi se, vil han komme etter meg, han vil det. Ok, skal vi se, jeg skal prøve å sette meg på fyr og flamme. Jeg vet ikke om jeg er god nok til det, men jeg kan få prøve. Nei, det er en time. Ikke dårlig. Skal vi se da. Kom igjen. Nei. Det er snærme. Skal vi se, vil de i alle fall, hvis de prøver noe å... Skal vi se her nå, jeg må prøve å finne på noe smart her. Jeg kan gå gjennom. Ok, skal vi se, det kan være smart. For da får jeg i alle fall satt dem på fyr og flamme. Skal vi se her nå, det kan jeg gå gjennom. Kan jeg gå gjennom her en plass? Der kan jeg ikke gå gjennom. Her. Hvor kan jeg gå gjennom den? Her kan jeg gå gjennom. Der kan jeg ikke til da, det tulla. Ok, stikk i midten. Yes, supert, suverent, det fungert veldig, veldig bra, kan jeg si. Herregud, det er jo så mange, de er jo bare laget, de er jo. Gjellis 9999, får et navn, ser jeg bare. Herre Jesus. Men altså, jeg må ha mat. Yo, Atoros, hola, ikke del, hola, ikke del, nummer er råd, hola. Do you have any kind of food? Do you have food, man? Skal vi se noe de lager her etter meg også? Herre Jesus. Det er litt om det er en spiller foran, så er det et lag på to stykker, så er det meg. Og så er det et lag på to spiller der igjen. Herre Jesus. Yo boy. Du boy. Nå må ikke du gjøre det der, vet du. Han er sånn at du tar det ut. RIP. Rest in peace. Skal vi se, han der er så å si ut nå. Det er han. De andre kommer etter. De tror ikke jeg kommer til å gi seg heller, for de har tatt ut en av oss, eller noen av oss helt tatt. Er det noe smart jeg kan gjøre, tenker jeg bare på nå. Er det noe ting som jeg kan gjøre bedre? For de er ganske litt unna. De følger etter meg. Skal vi se. Yo, hei.
Jeg butta opp den. Det var ikke så smart. Det var veldig dumt egentlig. Men er de etter meg? De er sikkert etter meg, vet du. Oi, vet du, nå må jeg se samme mat. Hvis ikke så er jeg så sydda. Nei, så sydda. Nei, du, dårlig timing, dårlig timing. Dårlig timing. Dårlig, dårlig timing. Skal vi se sammen enda to timer her også? Det er jo bare teams her også. Dette er ikke noe artig. Hvordan skal jeg klare å vinne da, hvis det bare er folk som er på laget? What? Hvordan skal jeg klare å vinne da? Jeg kan jo ikke klare... Der jo! Det er ikke her, ja! Sånn seriøst, er det en eller annen match her på The Hive som ikke inneholder folk som er på laget sammen? Skal vi se. Det har egentlig vært litt artig å kunne vite. Eller kunne ha fått litt kunnskap til hva man vil si jo, kanskje. Kanskje det. Au! Søren, din tulling! Au, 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 gjett hvem som er død! Gjett hvem som er død da! Jeg er død, så gærlig død! Dette er ikke noe artig! This is not fun at all! This is not artig i det hele tatt. Ok. En gang til. Vi prøver en siste gang. Vi tar oss og gjør det, så får vi se om det... Får vi se om lykken kommer da. Alright, tilbake på Surviving Games. Nå er det der Aftermath-versjonen av det her Surviving Games 20-mappet, som er egentlig råstilig. Jeg skal prøve å komme meg litt lengre enn det jeg gjorde i sted. Skal vi se. Super pangstart, 2 iron. Ok. Nå har jeg i alle fall planen klar på hva jeg skal gjøre. Så absolutt. Ok, skal vi se. Her har vi den. Her har vi en øks. Jeg er superfarlig, så det er bare postdokker. Jeg er superfarlig. Jeg har en øks i hånda mi. Hold dere vekk. Neida! Jeg bare tullet med dere. Jeg er ikke noe farlig. Hør til runden der nå. Jeg er ikke farlig i det hele tatt. Jeg skal bare ha med et arnsverd og litt mer gear. Der vet du. Beast mode! Woop woop! Dette tror jeg kan bli et bra game, vet du. Nå har jeg i hvert fall troa på at det blir et bra game. Skal vi se? Ole, ikke tellet av råd! Ole, Assassin's Beast! Ole! Skal vi se da? Neida. Ikke bra. Hva var han skulle egentlig? Han skulle sikkert bare her og tulle han. Det skulle han sikkert. Skal vi se? Hva skjer hvis vi går på baksida av dette fantastiske fine huset her? Da er det sikkert litt combat her nå. Vi får se. Yo gutter, yo boys and girls. Er det fight? Hallo, pølse place! What's up, boy? Hvordan går det med pølse place? Hvordan går det med han? Skal vi se om vi klarer å ta han ut? Nei, det gjør vi ikke. Absolutt ikke. Skal vi se? Neida, du er skjønner ikke å hoppe over der, vet du. Det gjør ikke jeg. Ikke nå, i alle fall. Ikke i omgangen her. Jeg vil egentlig gå over brua, da. Det vil jeg faktisk ta oss og gjøre. Men det er vel... Wow! Nei, du! Ikke kult! Det der er så ukult! Det der er så ukult at det ikke er mulig. Er det bare at det er uflaks? Er det bare at jeg er helt elendig? Eller hva er det for noe? Det er ikke kult i det hele tatt, altså. Det er ikke kult. Nå som jeg fikk den pangstarten, superbra start. Og så skjer det der. Det er så ukult. Ikke kult i det hele tatt. Yeah, vi er på Eddie Sword, så let's go, baby. Vi bare tar og hopper der. Matchen starter nå. Vi hopper rett inn i midten. Skal vi se, får vi tak i dem? Får vi tak i noe som helst over hodet der? Ja. Nei, ikke. Det var min. Min. Jeg vil ha buksa der. Nei, men det fikk jeg tydeligvis ikke. Ok, vi får bare ta og springe til nærmest kiste her nå. Får vi i alle fall se om jeg fikk noe bra. Får ikke noe bra her. Og han kommer sikkert bak meg med et sverd, mest sannsynlig. Det gjør han kanskje ikke akkurat gangen her. Det er kanskje den eneste gangen jeg har sett at han ikke kommer seg, at han faktisk ikke gjør det. Her er spillerne på god gang, vet du. Så her de her kan jo sikkert absolutt alt sammen. Så kommer jeg da. Lille nuben her. Skal gå rundt og hjelpe. Nei, jeg kan jo ikke spille, da. Ha det bra, jeg stikker av. Ha det vekk til spøkelse. Jeg orker ikke den lenger nå. Kanskje du kan få gull? Hallo! Du fikk gull av meg. Jo, bror Sian. Bror. Ja, ok, nå. Nei, bror. Ja, bror. Bror. Kom igjen da. Hvordan døde jeg der? Er jeg virkelig så dårlig? Seriøst, er jeg virkelig så dårlig? Det er virkelig så dårlig.
Men uansett, vet du, jeg må ta avrunden episoden her, jeg må ta oss døra. Jeg helt elendig i Songgames. Samt sett tusen takk for å se episoden. Ta gjerne og klikke med en tommel opp, ta gjerne og kommentere, ta gjerne og abonner, så får du en riktig fin av videre. Snakkes igjen med en ny video, ok? Ha bra.